Vil jeg ganske med motorer som vi får til den bivisen for en dram som hun har. Fortsatt ha det. Mannehøy motor, hva dette for noe? Ja, den 22 hesters rapp. Jeg tror ikke vi kan se på hestekreftene nå og så en moderne motor, men det var noe den betegnelsen den fikk. Ja. Hva slags båter var denne ble brukt i? Nei, i fiskeskjøyter. Ja, skjøyter på 40-50 fot. På. Hvor lenge har dere hatt den her i bygget? Nei, det jeg ikke sikker på. Vi har hatt den i mange år. Ja, for det lenge siden at båten ble kondemnert og den ble hevet på land, så var vi jo så heldige at vi fant alle delene. Men det har vært bra mye arbeid med å stelle den og få den til sånn som den nå. Ja, kystlaget her på Vega, dere ganske aktive. Hva annet dere har på gang? Nei, det noe motorer, og så steller jeg disse to bryggene her. Det to, det var jo fiskebruk og butikk her. Så vi leier, kan du si, bryggene imot og driver ved likehold. Så det jo kaffe og vaffelkaker og utleie som gir penger. Pluss at vi jo av og til så heldige at vi har fått penger både fra Riksantikvaren og vi har fått fra Nordland fylke. Vi har jo nettopp restaurert det store nøste. Men den motoren her, hvilken båt var den i? Det var en skjøyte som heter Terje. Det var to brødre som eide den. Ja. Her på Vega? Ja. Kortreist motor på museet til kystlaget Vega. Det er ganske med motorer som vi får til den bivisen for en dram som hun har. Fortsatt ha det.